tilbake til det der kan jeg gjøre. Dette her er Dirty Bob. Så nå er det en ny runde som dere ser. Jeg har en fjeset attender. Midt i en runde. Så ser dere, og jeg voter på den banen har jeg lyst til. Jeg har lyst til å spille på den. Og så ser dere her. Lagen er ikke så fin, ja, men... Kan du lukke av, Jonas? Ja, dette her er... Altså Dirty Bomb. Så det skal jeg spille med dere bare. Ok, da skal jeg snart starte, og jeg vil gjøre noe annet under gangen min. Og så ser dere tiden. Jeg vet ikke om jeg er ond eller snill. Jeg bryr meg egentlig bare om å være med. Hvem er jeg nå? Jeg er ikke helt sikker. Jeg er en fyr. Som er hver siste gang. Jeg skal prøve å være en ny fyr. Dette er Tender. Det døde jeg. En fyr som er gull. For at fint gull. En tilgjørelse på mitt liv, tror jeg. Hopper jeg. Hvis dere ser det her, så er jeg altså en fyrset defender. Ikke så rask. Dør jeg. Se på det. Jeg dør det. Han er ikke så rask. Jeg vet ikke hva press Q er til. Shit, de har altså innesperret oss. Så vi må finne en annen vei ut. Da tenker jeg jeg skal gå denne veien. Hvis ingen gjør, så blir det bra. Men det var jo ikke. Det er mange der. Det er lurt å drepe dem helt, for hvis de ikke er helt drept. Jeg har fergene. Nei, det er det. Vi har ikke klart å komme oss bort til det første regningen, så jeg tror vi kommer til å tape. For å være ærlig, jeg er ikke så ille. Jeg er altså en fyrset attender. Det tok meg lang tid å få han. Og nå ser jeg at han ikke er så bra som forventet. Han her er altså en fyr. Jeg tror du kan bytte gen, eller kjøpe seg nye. Det skal jeg sjekke etterpå. Jeg skal i hvert fall sørge for at dere får se det.
Jeg drepte en fyr, som dere ser. Kan det være... Kanskje litt rart, kult... Eller måtte være... Så dere, er det det? Nei, der skal hun hjelpe meg, og det håper jeg hun klarer. Jeg bare bytte kjeften. Hvis jeg der dør jeg. Ja, jeg håper jeg kan komme tilbake og hjelpe deg. Det er 30 i fyr. En til. Eller noe. Ja, hvis du holder inne F, hjelper det. Ja, det rette igjen. Vi vant akkurat nå. Jeg har ikke peiling. Alle tappte, selvfølgelig. Der ser dere meg. Ja. Dette er alt som spiller. Jeg vet ikke så lenge. Han er kommet fort i level. Ja. Dette var videoen min for i dag. Og det var det. Ha det.